NRK. Jeg synes ikke den, altså den kaffe-cola-blandingen har noen effekt på deg, Bjørte. Nei, det virker litt motsatt på deg. Okay, det er sant. Ja. Ja, du mister liksom mye krutt. Jeg føler at du mister krutt ved å drikke. Nei, føler, så mye øynene mine er sånn vidåpne, for jeg føler at jeg sa alt mye klarere. Mm. Jeg ser dere veldig skarpt og fint. Mm. Vi skal til den nye spalten vår, Fun Fact-spalten, Tore. Det er flere bakterier i munnen enn i rumpa. Er det kødd? Lene Elise Bergumård, budbilsjåfør. Man plukker over 4 millioner ganger i året. Helt unødvendig å kunne. Yeah! Fun Facts i radioresepsjon. Og jeg må si, jeg er så glad for at vi starter den spalten, for det kommer inn så fryktelig mye morsomt på e-post og SMS. Og jeg vet ikke hva vi skal begynne med. Kan jeg begynne med en enkelt, liten, fin fun fact? Ja. Begynner du med det beste, eller tar nei, det sagt oppover? Nei, det er ikke det beste, men det er, altså, jeg synes det er gøy, og det er fint å tenke på det. Og det kommer dessverre fra anonym. Skriv navn og så videre. Mm. Her kommer verdens første fun fact i radioresepsjonen, eller i hvert fall bortsett fra de tre vi tok i begynnelsen. Ja, men i spalten da. Nei. Britney Spears er for dødsstraff. Nei, fantastisk. Det hadde jeg virkelig ikke trodd, for veldig mange unge artister er jo ofte svært venstre radikale, særlig i Norge, men kanskje ikke i USA så mye. Ikke så mye i Los Angeles, der jeg innbiller meg at hun holder hus. Helt sikkert, men det tror jeg helt sikkert. Jeg tror nok det er en del norske artister som også... Og da tenker jeg spesielt på Kirkelig Kulturverksted, faktisk, for de er litt sånn konservative og vanskelig å ha med å gjøre, og litt negativ når de ser at noen har blitt begått urett mot, så tenker de best å drepe dem. Vi går videre. Okay, Bjørte, kanskje du har lyst til å presentere en fun fact sendt inn av en villig lytter? Ja, denne kommer ifra Anders. Hei, Anders. Anders, ja. Han sier at Sissel Kyrkjebø synger de høyeste tonene på soundtracket til filmen Titanic. Nå tar du de morsomste fun factene. Ok, ja. Og ikke Celine Dion som synger altså de høyeste tonene. Det er Sissel Kyrkjebø. Og Anders, han har til og med lagt med, han sier at hvis du går inn på internett movie databasen, så kan vi bare sjekke at det er sant det han påstår her. Vi får ta belegg for det han sier. Ja. Vi regner med at det er sant det dere skriver, ja. Ja. Jeg vil gjerne ta, hvis jeg kan ta en kjapp fun fact først, og så en ordentlig fun fact etterpå, som jeg bare synes var veldig interessant, og det er at foreningen Natur og Ungdom har et eget datingbyrå. Og det var det kanskje ikke så mange som visste. Nei, hva går det ut på, vet du det? Nei, det står så lite om det. Jeg kunne godt tenkt meg å høre mer om det. Det er vel der rasta folk og tissejenter kan møtes. Folk med dobb i både øre og jeg vet ikke hvor. Ørepung, si. Ja da. Ja. Og så kan jeg jo da slenge på at en elefantsnabel kan romme 15 liter vann. Og det er det Fribekk som sier. Finnbekk. Takk for det, Finnbekk. Hei for meg. Jeg har lyst til å ta en her fra P. Hei, P. Hei, P. Og P skriver her, USA bruker nå nesten dobbelt så mye penger på å trykke opp 5 og 10 cent mynter som det myntene er verdt, fordi metall har blitt så dyrt. Men kan de ikke da slutte med det? Det er kanskje en lang og vanskelig prosess, og det å få kuttet ut en mynt, men det burde de jo absolutt gjøre, i hvert fall i disse tider. Ja. Den blandingen, jeg synes ikke den virker på meg, altså på noen som helst måte, den kaffe-cola-blandingen. Jeg kjenner den egentlig mest i brystet, egentlig. Ja. Det er jo bare vondt, egentlig. Ja. Kommer en ifra... Skal jeg ta neste? Ja. Den kommer ifra Anders Pune, så jeg tror det er en annen Anders dette her. Ok. En annen Anders. Hei, Anders Pune. På coveret til filmen Anders. Jaws... eller hai som er regissert av Steven Spielberg, er det ikke avbildet en hvit hai, til tross for det at det er en slik som terroriserer badestrendene i filmen. Men det er bildet altså av en makrellhai på coveret. Hva er poenget med det? Hvorfor kunne de ikke tatt bildet av en hvit hai da? Ja. Kanskje ikke hvithaien ser så skummel ut på bildet, altså den er skummelere i levende livet. Det står faktisk her at makrellhaien har et... Jeg merker litt av cola-blandingen nå, faktisk. Ja. Ja, det står her at makrellhaien har en mye skummelere kjeft. Ja, men det er nok derfor de har gått for... Men jeg mener jo, ikke for å være vanskelig, jeg mener at jeg har kjent igjen da coverhaien med haien som spiller i filmen. Du synes du ser en likhet? Jeg synes jeg ser en likhet mellom de to, så da kan det vel være at det er en makrellhai som er med under hele innspillingen. Det har jo vært graverende. Vi har jo sett denne haien i hva skal jeg si, levende livet i gåseøynene i Universal Studios i USA. Da vi var på ferie som barn, fikk vi oppleve den på ganske nært hånd, og jeg kan si ganske sikkert at det var ikke noe makrellhai. Nei, det... heller noe hvithai. En mekanisk plasthai var det. Ja. Vi tar litt musikalsk pause. Jeg synes dette går veldig fint. Ja, absolutt. Det er vanskelig. Man er litt nervøs når nye spalter setter i gang. Jeg er dritnervøs. Jeg synes det går bra så langt, altså, absolutt. Det er flere bakterier i munnen enn i rumpa. Er det kødd? Lene Elise Bergumård, budbilsjåfør.
Man plukker over 4 millioner ganger i året. Helt unødvendig å kunne. Yeah! Fun facts i Radioresepsjonen. Ja, det er Fun Facts, ny spalte i Radioresepsjonen på P3 denne mandagen, i tillegg til at det er 50 år siden Motown startet opp. Jeg kan ikke skjønne hva mer man skal forlange av et lettbeint underholdningsprogram. Nei, ikke heller. Tore, har du en Fun Fact klar? Ja, jeg har en Fun Fact her, som er fra Byåsen Eggesentral og Fun Fact Database. Allerede opprettet en Eggesentral skråstrekk Fun Fact Database, helt allerede, utrolig. Altså, ja. Og der skriver vedkommende at oppfinneren av sommertid William Willett er også tipp-tippoldefaren til Chris Martin i Coldplay. Og det er det jeg kaller en fun fact. Det er i hvert fall fun, og jeg håper det er fact også. Ja, han har til og med lagt en referanse til en Wikipedia-side, den frie encyklopedien, så det er jo litt shady, men likevel, jeg tror det er riktig. Så han, tipp-tippoldefaren til Chris Martin, fant opp sommertid? Mm. Det kan tyde på at Chris Martin også kanskje kommer til å finne opp noe i løpet av sin... Han har funnet på masse bra musikk. Ja, men det heter å finne man på, det er jo allerede noe som er funnet på. Sommertid er jo veldig originalt å finne på, da. Ja, men komponering er bare å finne på. Hva er det som fant opp vintertid da? Det er sikkert Tønsberg. Bjørte Paul, nå har du ordet. Ja, takk. Den fun facten kommer fra Siren. Hei, Siren. Hei, Siren. Lily Allen har tre brystvorter. Akkurat som Tore. Ja, heisann. Ja, vi søder. Ja. Det er kult. Men hun er jo kvinne da, så man begynner jo å lure på hvor ble det av selve brystdannelsen. Dessverre så har vi ikke fått sett den. Nei, for hun hadde i utgangspunktet da potensialet å bli en sånn en Total Recall-dame som altså har tre den bryster. Den peneste i Total Recall, i hvert fall, med den flotteste kroppen. Jeg så en film på internett en gang, altså en pornofilm som det heter, altså dette er, herregud, har du sett på porno på internett? Er det mulig? Men der var det altså en dame, jeg tror det var fake damen, hun hadde da tre bryster, og det var noe, det er noe jeg kan sette pris på. Ja, det er faktisk noe som jeg setter ganske høyt, akkurat tre bryster. Ja. Men det er jo noe med at de må jo se flotte ut. Hvis det er tre slappe bryster, så er jo ikke det noe finere enn to slappe bryster. Nei, er det ikke det? Det kunne, jo vært noe for enhver smak, at det var et lite fast bryst, et litt større, og så et djur som er engelbryst. Ja. Ja. Nei, jeg vet ikke. Nei, jeg vet ikke selv det. Akkurat det der, men det er et veldig godt bilde. Ja. Mm-hmm. Jeg har lyst til å ta et her fra Anonym. Synd. Og det er snakk om Paul Schaefer. Paul Schaefer, altså han bandlederen til David Letterman. David Letterman, ja. Han skallede. Han skallede, han gærne, som egentlig ikke er så veldig kul, tror jeg. Nei, men kanskje han ikke trenger å være det heller. Spiller ingen trille. Nei. Uansett så har denne lille skallede bandlederen til David Letterman skrevet og komponert poplåta Raining Men. Altså, it's raining men, hallelujah! Er det sant? Ja, det er sant. Jeg sjekket det faktisk. Jeg tok en dobbeltsjekk. Jeg husker, så er det han trommeslageren i det bandet der også, tror jeg, har spilt på flere Kiss-plater. Nei! Her, nå kommer det og dukker det opp fun facts bare fra hodet ditt, Bjørte. Du er jo kanskje den her som har mest fun facts fra før av. Nei, Bjørte, du har blitt sånn. Nei, det er ikke sant. Ja, men det er utrolig hyggelig å høre, altså. Tore, ta en du. Ja, jeg skal ta en her som er så enkel at den er fra Mort. Hei, Mort. Mort. Og han skriver, jeg synes det er ganske morsomt å vite at en husflue har en gjennomsnittsfart på 6 km i timen. Og det må jo være gjennomsnitt, for den kan jo fly, det er ikke fort. Jeg synes det er fort. Jeg synes det nesten var litt overraskende sagt, jeg altså. Ja, men jeg lurer på om det kommer av at de tar mye pauser, og at det er sånn man regner ut gjennomsnittsfarten. De tar mye pauser, gjør det. Jeg har lagt merke til å sette seg ned, flyr. Sette seg ned, hvor langt har du sett en flue fly, for eksempel? Det er jo... Hvor høyt har den lite fly? Nei, unnskyld. Nei, har jeg sett den fly så langt da? Nei, det flyr, og så setter den seg på sofaen, og så prøver du å skyve den vekk, så flyr den, setter den seg på armen, så flyr den videre. Ja. Og jeg tror han tar med alle pausene her, Mort. Det tror jeg i hvert fall. Ja, okay, tror jeg henger på den. Mm. Er det min tur nå? Ja, jeg har en nå. Den kommer ifra... Så var det ikke min tur? Det var din tur, vær så god. Nei, nå synes jeg det er pinlig for meg å ta den nå. Ja, det er det. Ja. Ja, så vær så god. Noen må ta den. Ok. Karoline skriver her at i Mexico så har de så dårlige korker på ølflaskene, så, sånn at korkene de ruster, og dermed så ble det rust på tuten. Da tok de en limebåt for å tørke bort rusten før de drakk av ølflasken. Ja, vel. Og det er helt feil å stappe limebåten ned i flasken slik som vi gjør. Men det er feil i det hele tatt å stappe sitrusfrukter ned i noe som i utgangspunktet er godt fra før. Det er jo bare fordi man ikke liker øl at man putter disse limebåtene ned i korona og salg flaskene. Er det andre ting du synes er godt, som du stapper sitrusfrukter oppi?
jeg er ikke så... Altså, det burde jeg egentlig begynne å gjøre mer. Altså, stappe sitrusfrukter ned i ting jeg ikke er så glad i. Mm. Fordi sitrusfrukter er jo... Eller opp i ting, jeg ikke er så glad i. Ja, da, absolutt. Rekker jeg å ta en liten en her? Ja, det må bli fort. Det er noe som har lest på en snappelflaske, på korken på snappelflasken, og det står der at et gjennomsnittlig menneske bruker 2 uker på å kysse. Altså i løpet av livet, da. Nei, så lenge... Ja, jeg vil bare ta en rask oppsummering av hvordan det går med den nye fun fact-spalten så langt. Ja. Og jeg synes det virker som om på samme måte som med one-liner-spalten, så har nordmenn et enormt behov for å få utløp for sine fun facts. Jeg har også lagt merke til det. Og det tror jeg kommer av at ingen andre, i hvert fall ikke radioprogram, har valgt å bare lage noe så enkelt som en fun fact-spalte. Mm. For det er jo i all sin enkelhet ganske genialt. Ja. Og det kommer inn altså så mye. Jeg tror dette kommer til å bli en av de store nye høyderne våren 2009. Ja, det tror jeg også. Vi snakket jo også om, nå bare kom jeg på noe, så jeg må bare si det også, ja. Kjæringrådspalten, som de har hatt i PN også for mange, mange år siden, med Miriam Wiklund i spissen. De hadde en kjæringrådspalte, men jeg tror også det er tid for kanskje at vi på vårparten om et par måneder skal lage en kjæringrådspalte. Ja, for det kommer jo sikkert nye kjæringråd til. For eksempel nye da, hvor man legger en mobiltelefon inn til vorten, så forsvinner den i løpet av et døgn. Altså, hvilken vorte? Brystvorten? Eller mobilen? Nei, nå tenker jeg... Mobilen forsvinner. Ja. Så legger den inn til vorten. Ja. Da snakker jeg ikke om brystvorten, men hvis man har problemer med vorter for eksempel, så kanskje det har kommet nye, moderne, eller legg deg opp på en datamaskin. Og du vil Tore komme. Har nemlig hatt, da han var litt yngre, i puberteten hadde litt problemer med vorter. Jeg hadde faktisk et par vorter på venstre hånd, og da prøvde jeg en del av Wiklunds fantastiske påfunn, blant annet det å, nå husker jeg ikke hva det var han la på, men det var banan, ja. Og skulle grave den ned i fullmåne. Det var først du hadde den på, og så graver du den i fullmåne, og da skulle den bli borte i løpet av natten. Det fungerte ikke. Jeg kunne skjønt det hvis det var en, altså du skulle grave den ned først, sånn at du får noen mineraler eller noe sånt inn i bananskallet, men du skal gjøre det etterpå. Det er alltid aldri helt skjønt. Ja, rart man skal gjøre etterpå. Ja. Vi, det etterpå. Du kan ikke prøve med bare hustelefonen, lagt den inn på... Nei, du har ikke mobiltelefonen. Ja, jeg skjønner. Den jeg tror vi legger den død. Bobler til Tønsberg, ja, den er ikke med igjen. Vi har en pose, eller unnskyld, vi har 5 bæreposer fulle av snacks i studio i dag. Det er ikke så vanlig. Det er fordi vi skal runde av snackstesten i dagens sending mot slutten av denne timen. Og det er altså så mye snacks vi skal gjennom. Vi får se hvor langt vi kommer, men vi skal i hvert fall teste Sørlandschips. Det har vi lovet dere. Ja, for det er mange som har klaget over at den ikke har fått være med før. For det er jo blitt en virkelig stor stjerne på det norske chipsmarkedet. Men vi skal gjennom den og mye annet, bare for å få gjort det unna. Det er mye kinesiske rarerier som vi kommer kanskje til å droppe. Rarerier? Mye kinesiske rarerier? Det, vet du hva, det er et ord jeg skal begynne å bruke. Ja, men jeg er så glad for at du anerkjente det. Det er flere bakterier i munnen enn i rumpa. Er det kødd? Lene Elise Bergum har vært budbilsjåfør. Man plukker over 4 millioner ganger i året. Helt unødvendig å kunne. Yeah! Fun facts i radioresepsjonen. Det er Tore Sagen som har laget kjenningsmelodien til Fun Facts-spalten. Det er helt riktig. Hva heter det, Tore? Det er ikke altså, det mest fantastiske jeg har produsert, men jeg synes den er beskrivende, og det var litt viktig i dette tilfellet, så alle skjønte hva det innebar. Mm. Men hver mandag fremover kommer man altså 3 ganger i løpet av sendingen til å bli minnet på at Lene Elise Bergum har vært budbilsjåfør. Ja, det er vel ikke helt riktig heller, for hun har vel vært sjåfør i Posten. Ja, men og det er vel ikke... Posten? Ikke... Ikke budbilsjåfør i ordets rette forstand. Nei, det er sant. Det fungerer i hvert fall. Ja. Vi går løs på nye fun facts. Vi er sendt inn av dere hjelpsomme lyttere, og hvem av dere er det som har lyst til å begynne i dag? Jeg som skal begynne i dag. Den kommer fra Ferdinand. Dyret som dreper flest mennesker er myggen. Ja, riktig. Jeg tenker på malaria der. Altså, jeg tenker på malaria. Jeg tenker på malaria. Jeg tenker ikke på skaumygg her oppe i Trondheimsfjorden, altså. Det gjør jeg ikke. Her oppe i Trondheimsfjorden. Altså, vi sender ikke fra Tyholt. Nei, kanskje det er mange som tror det. Mange tror det. I hvert fall nå. Ja. Vi tar en her fra vår venn og kollega i Pyro, rockeprogrammet her på P3, Asbjørn Slettmark, som jeg vet sitter og jobber med sin farojournal. Nesten hver eneste dag. Den elskede farojournal. Ja. Og han skriver også godt nyttår. Godt nyttår til deg, Asbjørn. Og han skriver her, 3 av de 5 første amerikanske presidentene døde 4. juli på nasjonaldagen, altså. John Adams, Thomas Jefferson og James Monroe. Mm. Det er jo ikke uvanlig at folk som er litt eldre og kanskje ikke har en så sunn livsstil, og som da er i ferd med å dø, prøver å holde ut så de får med seg forskjellige markeringer i løpet av et år. Mm. Mange dør rett etter jul, mange dør rett etter nyttårsaften. Mange dør rett etter FNs internasjonale t-skjortene i buksadag. Det skjer. Mm.
Og da, de har altså holdt ut til den viktigste dagen i USA, som er 4. jul. Mm. Og mange bare dør på vinteren fordi de ikke har tatt vaksine og sånn. Ja. Dør av en lungebetennelse. Sånn. Det underbygger ikke Tores teori. Nei, det gjør det ikke. Men det var gøy at du sa det allikevel. Det er alltid morsomt når du sier sånne små ting. Ja. Er du redd for at du skal dø i løpet av vinteren, Børte? Ja, det er faktisk foran hver vinter. Ja. Og i denne vinteren har jeg til og med ikke vaksinert meg. Så sjansen for at jeg skal stryke med er større denne vinteren. Men du snakker om HIV-vaksinen nå, ikke sant? Eller er det... Nei, exakt. Unnskyld. Ja, sånn at, den norske legeforening anbefaler vel at porøse gamle menn helst vaksinerer seg, for de er en utsatt gruppe. Mm. Så at det nå ble plussgrader i Oslo i dag, gjør jo at jeg har øynet litt håp. Ja. Kan være, men jeg tror det blir kaldere enn i februar. Ja. Altså. Vi fortsetter med fun facts. Ja, jeg skal ta en her som er fra Don Moet, som er en gammel venn. Han har vært med i alle spalter, bidrar alltid. Mm. Og han, eller hun, jeg tror han, skriver at Brad Pitt skadet Achillesen under innspillingen av Troja, mm-hmm. hvor han hadde rollen som Achilles. Vet du hva? Det er fun, og det er fact. Ja, det er sprøtt å tenke på. Ja. Ja. Vet du, det synes jeg er sprøtt å tenke på. Ja. Bjørte? Her kommer det inn fra Frode Klode Hode, født jomfru i Anacondans år. Ja, okay. Hallo! Fun fact, visste dere at delfiner bruker underkjeven på samme måte som mennesker bruker fingrene? Og han skriver så etterpå, noe å tenke på det. Ja. For eksempel når delfiner, så på 80-tallet når de skulle ringe rundt, så brukte de underkjeven til å slå på den dreieskiven. Ja, riktig. Mm. Eller skrive brev eller små notiser i klasserommet, så måtte de også bruke underkjeven og sende den bakover til en god venn. Delfinvennene sine. Ja. Men klart at delfiner ble jo veldig glad når at den tallskiven på telefonen gikk over til bare litt sånn knotter, for det var mye lettere for delfiner å ringe. Store taster. Ja, vi anbefaler at vi skal bruke underkjeven. Også når de spiser pølselumpe, så bruker de også underkjeven akkurat på samme måte som vi bruker fingrene. Det er noen ganger så lurer jeg på om funfakten er ekte eller ikke. Ja, at det bare er fun. Sånn som med denne her for eksempel, som har kommet fra Holmis. Hei, Holmis. Holmis, han mener bestemt at han som er stemmen til Snurre Sprett er allergisk mot gulrøtter. Nei, det kan ikke være mulig. Jeg håper det er sant, altså. Hvem er denne stemmen til Snurre Sprett? Er det en norsk stemme, eller er det den originale amerikanske stemmen? Originale amerikanske, okay. Sier jeg da. Jeg kan ta en her som kommer fra Tvilling, Dragens År, Kristiansand, kort og konsis. Hallo. Vedkommende skriver, visste dere at majoriteten av alle bilhorn i verden tuter i F? Og det visste i hvert fall ikke jeg. Jeg hadde gjettet på A, fordi det er jo ofte summetone for de som bruker sånn type telefon. Mm. Men F, altså. Majoriteten, så kan det være noen A-er også. Jeg tar den her fra... jeg kan ta den i mellomtiden for en anonym, som jeg ikke egentlig tror på, men hvis det er sant, så er det kjempefun fact. Skilpadde er det eneste dyret som kan puste med rumpa. Han var hakt av, altså det betyr... Ja, den er hakt av, her den. Så det er helt legitimt å lese opp. Ja, ja. Rumpa, ja. Men da spiser den og kjefter med rumpa da, sikkert. Jeg kan ikke tenke meg at ånden hans til denne skilpadden ikke er noe særlig god. Det skal til Tønsberg for å si det. Nei, for hvis jeg lurer på, puster han inn eller ut med rumpa? Er det sånn at puster inn med kjeften, altså ut med rumpa? Det gjør jo vi også, si. Ja. Jeg har lyst til å ta en her fra Martins historiske fun facts, DA. Hei, sånn. Hei. Martin skriver her, visste dere at de feine, flotte uniformsfrakkene nazistene brukte under 2. verdenskrig var designet personlig av den kjente designeren Hugo Boss? Du, det visste jeg. Ja, jeg visste også. Men det er mange av lytterne våre som ikke visste det. Og til dere så er det altså, det er en fact, og det er ganske fun også. Det er faktisk det. Kaster det på, gutter. Ja, vi kan ta en... Ja, mange gode her, ja. Det er så Lemmy har vært roadie for Jimi Hendrix. Kvinner blonker nesten dobbelt så mange ganger som menn, det sier Glenderman. Og det synes jeg er veldig rart. Mhm. Og så sier samme kar at kakelakker kan leve inntil 9 dager etter at hodet deres er hugget av. Hugget av, ja. Hugget av, ja. Det er dødsdømt kakelakker, det snakker man av. Ja. Da tar jeg den med, som jeg også egentlig visste det før, men det er mange som ikke vet det. Fredrik fra Fun Fact-resepsjonen. Hei, Fredrik. Og Fredrik skriver, første Batman-kostyme Christian Bale fikk presentert under begynnelsen av innspillingen av filmen Batman Begins hadde brystvorter.
Og så fikk de da tatt vekk de brystvortene, for det ble for sexy. Ja, men jeg synes også at det gjør han litt for menneskelig, og jeg kan jo ikke huske å ha sett noen skikkelig stive brystvorter på flaggemus. Nå har jeg ikke sett så mange flaggemus, nei, men de jeg har sett bilder av, de har ikke brystvorter, så jeg kan huske. Nei, jeg kan ikke huske brystvorter på flaggemus. Nei, nei. Men han er jo en blanding, han er jo en Batman, ikke sant? Ja, han er jo en blanding av Batman. Ja. De valgte, må finne ut, skal vi være Bat eller Man akkurat i det området? Mm. Det ble Man, eller Batman, ja. Har han flaggemuspenis? Det vet vi ikke. Nei. Det var ikke noe. Er vi på vei til å runde av funfaktspalten for i dag? Jeg må bare få gi kvalitetsstempelet til Radioresepsjonen til alle som har sendt inn. Fantastisk. Og dette her, vi kunne holdt på i timesvis med alle disse funfaktene dere har sendt inn, men det strekker ikke, altså vår tid strekker ikke til. Det blir for kjedelig også. Du klarer ikke å huske alt. Nei, jeg husker ikke halvparten engang. Hva er det du husker best, Tore? Jeg husker nok best, hva skal jeg si? Jeg husker en eller annen grunn best dette, at disse myntene kostet mer å produsere amerikanske sentene enn det var verdi i dem. Jeg husker det, at skilpadde puste over oppa, ja, egentlig. Ja, det tror jeg ikke noe på. Så det med lille hjelden med tre brystvorter, det kan man aldri til å glemme. Nei.